Hva har gått feil? Vebjørn skulle på død og liv ned her da, i Steinrøysa. Nebjørn. Så jeg hadde mest lyst til å kjøre der det er snø. Men jeg visste det er blitt morsommere å kjøre på stein og i det siste. Det er mest naturlig å dra rett ned her. Men greit, da har Øyvind overbevist om at vi må klatre masse bortover her. Siden vi ikke er sliten nok. Så da gjør vi det. Nå skal Vebjørn ned og spandere kasse pils ned på folven. Det er veldig flink til å dele bort ølkassa i vill vest, men på med ski, kjører vi.